Riktig god ettermiddag til dere alle sammen. Velkommen til Ullevål stadion, til oppgjøret mellom Vålerenga og Haugesund. Et Haugesund-lag som i fint driv mot et Vålerenga-lag som så bedre ut i sin forrige match borte mot Sarpsborg. Vi i gang. Plass motsatt hos Bærre. Det en dårlig ball, men flaks har man med hvordan den detter ned. Så det Paul Gunnarsson som prøver seg. Ja, så da! Like utenfor! Det Sajic, det så nære, så nære. Halve Ullevål står og holder seg til hodet. Sajic. Ja, så Bolle har skapt den største av sjansene her. Her kan det bli flere. Singh. Ja, det godt! Det skåring! Det 1-0 til Vålerenga, og det en umiddelbar klassiker! Det en aldeles strålende skåring. Åpner opp Haugesund-forsvaret på egen hånd der, og banker den ballen i kassa. Hermet Singh sitt andre mål, som dere så der i årets tippeliga. Søderlund selvfølgelig med. Den god, Djordic! Får ikke styrt den på kassa der, Djordic. Litt rusten og satt og satt, det helt. Her en mann som ikke rusten. Det Muri som skyter den for andre retning også. Singh, målskåreren, Sajic, prøver å dytte den gjennom til Paul Gunnarsson. Lykkes ikke med det, i stedet er kontringsmulighet der for Haugesund. Det faktisk, hvis du slår den ballen, Sørum, og det gjør det. Det en god ball til Djordic, og det skåring! Rett og slett et praktangrep av Haugesund. Og det målskårer Søderlund til slutt der. Jeg var litt grann i tvil om han kanskje var i offside. Men flagget det nede, mens det ett trekk. Det neste kommer om ikke veldig lenge. Pasningen genial. Strandberg, Singh ligger der inne, det gjør Dos Santos også, får ingenting for den, og Gude har ballen, prøver å tråkle seg gjennom, og klarer det! Det en praktgål! Det en nydelig skåring, det den tredje superskåringen på en gang, folkens! Bærre, og så målskåret nummer 1, Singh, og så det fullstendig Texas bak der, og det tilbakespill med dommer. Det blir på Djordic. Singh, så kan du kjøre, så skal du score, skal du punktere matchen, det gjør du ikke, men der kommer Nilsen, og Paul Gunnarsson, og så skulle du vel ha skutt selv vel, Nilsen. Tross for at Vålerenga har begynt denne andre gangen med bravura. Kommer Nilsen. Kommer Nilsen får avslutta. Det løskrypp i støvla og enkelt for Kristiansen å rydde opp. Fint start på denne andre gangen av Vålerenga. Det Nilsen. Ja, den stor, og det skal score, så det gjør det. Det scoringen av Morten Berre som setter den i nota. Det 3-1 til et Vålerenga-lag som plutselig har fått til alt det de ønsker disse første 10 minuttene av andre omganger. Det var Vålerenga-sjefer med store smil, så dere på tribuna der også. Med god grunn, for dette selvfølgelig da sånn Vålerenga ønsker å framstå. Så de store deler av første, og så skal du score igjen, kanskje!
Saic. Nilsen, og det blant av Nilsen. Så det Saic. Val Gunnarsson, skal du vise deg fram da? Det skal du vel! Og skåring blir ikke. Den en fin prestasjon. Sørum. Danne Jora. Dette bra spilt av Haugesund. Djordic med der inne. Sørum kan skyte selv. Og gjør det. Reduserer til 2-3. Og det tid igjen. Det tid igjen for Haugesund. Har vi delt ut poengene for tidligere da, til Vålerenga? Det fortsatt fullt mulig å gå på en totalkollaps her mot slutten. Kanskje. Og Kjolta da alene får lov å avslutte. Og så det Saic som kommer spline. Det Nilsen som først på den. Og da kommer Hafsås til å blåse av dette her om noen ganske få strakser. Han ser på klokka og bestemmer seg for at der det slutt. Vålerenga har slått Haugesund 3-2 i en match som har variert fra de store høyder til de dype daler. Og hvor Jostein Grinhaus oppsummering nå kommer til å være at man kanskje ga bort dette her litt grann for enkelt til Vålerenga.